Kjære kunde, velkommen til Galleri Halvstad på Vinterbro. Vi er veldig glad for å være her hvor det er masse mennesker. Vi synes vi har veldig mange fine kunstgjenstander og har lyst til å vise fram de der hvor det er herdes mye mennesker. Her på Vinterbro så satser vi spesielt på koloristiske ting, litt fargedrops av muntre ting og mye humor. Her har du en panserfrosk fra Haldensvassdraget. Og her har du fine produkter fra Medusa, som er Fairtrade bedrift som holder til på Bali. Og her har du også en morsom kar som får mye oppmerksomhet. En munk fra Ulvøya, laget av Anne Skau. Disse produktene fra Bali, de fleste kan du sette lys inn i. Og de er malt med rustbeskyttende maling, slik at de kan stå ute på trappa. Og de største fuglene, de kommer også med teltplugger, sånn at du kan plugge dem i plenen. Og de fleste vil røre på seg hvis det blåser ute. Så de er veldig populære. Her satser vi litt mer på popart og streetart enn det vi har gjort i Drøbak. Vi har jo drevet lenge i Drøbak. Her har vi blant annet Joy fra Bergen, som begynte som en streetartist og drev med tagging, eller lagde piser. Og så har vi Anna Lu fra Hamar, som egentlig har stilt ut mer i London enn i Norge enn så lenge. Og så har vi en lokal stjerne som blant annet har laget de populære motivene av Marilyn Monroe og John Lennon. Hun bor i Vestby og kommer som en kule nå, og alle de store galleriene begynner å etterspørre henne. Heldigvis har vi også en del lokale leverandører, slik som Vigdis Viklund, som har laget denne bøllekatten, også fra Halden, laget til Halden. Vigdis er fra Ås. Og vakkert bilde fra Lissraven over.
Da har dere sett en liten brøkdel av hva vi kan vise her på Vinterbro. Jeg kan love at hver eneste uke vil det komme nye spennende kunstartikler, bilder, malerier og mye pop-art. Ta turen innom.